Det er ikke mange artister som både leverer kvalitet, utvikler seg og nyter anerkjennelse i mer enn et halvt århundre. I år går hedersprisen til en artist som har evnet dette. Vinneren av årets hederspris er kjent for sin særpreget stemme, og er en av våre mest anerkjente vokalister internasjonalt. Årets vinner har gitt ut nær 50 albumutgivelser, og har samarbeidet med musikalske storheter som Egil Kapstad, Dexter Gordon, Bill Evans, Don Ellis, Jan Garbarek, Jon Christensen og Terje Rypdal. Vinneren er ridder av første klasse av St. Olavsorden, og har tidligere mottatt både Buddyprisen og to Spellemannpriser. Årets hedersprisvinner viser et stort musikalsk spenn, og har beveget seg fra det tradisjonelle til det eksperimentelle, via barneplater til elektroniske uttrykk og blues. Men aller mest er årets hedersprisvinner en av våre fremste jazzvokalister gjennom tidene. Vi hedrer en stor stemme, en fullendt artist. Vi hedrer jazzens grand old lady. Mine damer og herrer, årets hederspris går til selveste Karin Krog. Tusen takk. Dette var litt av en overraskelse. Jeg vil gjerne få takke alle som jeg har hatt musikalsk møte med. Fantastisk mange fine musikere som jeg har lært mye av. Som har tatt meg med. Og man lærer jo ofte, sånn som tennisspiller sier, du lærer av å spille med de som er bedre enn deg. Og så jeg må takke alle fantastiske, fine musikere. Jeg må også takke mine to døtre, som en gang iblant syns mor var nok vel distré. Og takke min sanglærerinne Anne Brown, som ga mye, og jeg lærte mye av henne. Og så vil jeg takke alle som er ansatt i det lille eksklusive plateselskap Mean Time Records. Og alle som yder noe der. Fra direktør, sjåfør, PR-menneske, resepsjonsdame og sanger. Tusen takk.